Vitinho. Så er det Kiel Olsen som står godt etter Thorvaldsen. Ah, nydelig til El Abdelawi! Ja, det er kampens første mulighet. Og det er fint Vålerenga-spill. Fikk seg et innopp mot Brann. Han har også her er Juklere, og dette er fin fotball. Thorvaldsen, og der sitter 1-0! Og det kommer etter glimrende spill på venstre siden, og det er Thorvaldsen. Så kommer Storevik ut, men han mister den. Får heller ikke noe frispark der, keeperen. Han slipper med skrekken i første omgang. Så kommer skuddet, og så glepper han den også, Storevik. To ganger. Han blir reddet av en veldig initiativ der fra Bø, og så er det veldig nære på. Ut av ingenting. Så er Selmer. Det er sterkt gjort av El Abdelawi, og her da, Filip Thorvaldsen. Her kan det bli 2-0. Skal de gjøre det selv, eller spiller de på tvers? De gjør det selv! Og hvorfor ikke når de gjør det så enkelt? Det er Krisnes. Ja, det er en lekker dragning. Se på bekken, Krisnes. Legger igjen til Torstensen! Han banker til. Det er jo en... Det er risikabel fra Storevik, men det er fint når han treffer. Det er fantastisk fotball fra Vålerenga. Fra start til slutt, og Thorvaldsen igjen fra denne posisjonen. Denne gangen spiller han, og denne gangen så er det El Abdelawi som kommer på skåringslisten. Man skulle jo nesten tro det var kopi fra i sted, men denne gangen velger... Her kommer treff da. Skal de få en redusering her? Ned i bakken, og det er straffespark! Nå får gjestene et straffespark her. Den er meget, meget. Og så er Storevik på den. En kjemperedning. Han er jo straffespesialist. Storevik og Vise. Mange år nå. Solgt unna keepere. Her kan det bli fire når Emilsen fyrer. Ja, det er et godt skudd. Et godt forsøk. Med alle mann på egen halvdel. Lemper den inn i boks. Og her da. Kristen går igjen. Kristen går ned i bakken for andre gang. Denne gangen får han ikke noe straffespark. Puttet i denne matchen Thorvaldsen. Han vil i hvert fall ha mer her. Filip Thorvaldsen. Involvert i alt som skjer. Og her da. Bekke Risnes over på venstre bein. Og så kommer innlegget. Der da! Det er rett og slett en nytelse å se på. Fantastisk! Kan Volsund skjære innover, ta med seg Diallo Touré som har lyst på en scoring mot gammelklubben, legger den igjen, og det er nære på. Det er en fin kontering og en god mulighet. Holder den, får den ut på Kristengård. Så kommer innlegget, og her da, heading fra Volsund. Han som har kan det komme en trøsteskåring. Masse spillere i boks, og det er nære på, det er ikke over, og her da Lewis, fortsatt Lewis. Reddes på strek, og så et nytt forsøk i tverrligger og i stolpen. Men da åpner disse rommene seg opp, Filip Thorvaldsen spiller fri El Abdelawi, og så avslutter han ikke tidlig nok der, ung gutten. Men en inn selv, her er Kiel Olsen. Og så dette den beleilig ned for El Abdelawi. Kommer 2-1 her. Vålerenga El Abdelawi drar seg forbi. Kan spille den på tvers til Vitinho, men gjør det selv! Jones El Abdelawi skårer hat-trick.